Jeg sitter i formannskapet i kommunen. Nå har vi akkurat vært oppe på Finnset på befaring. Hele formannskapet, det er planer om skianlegg med skitrekk oppi der. Så vi var nå samlet da, hele formannskapet, oppe under den høye, bratte skråningen der. Og ordføreren, han var skikkelig skeptisk godt det han så. Men jeg er bestandig positiv. Det var jeg innan sa ikke her, og jeg er egentlig bestandig positiv i alle saker i formannskapet. For det er litt viktig å være det, for det er noe tross alt valg hvert fjerde år. Men vi stod samlet der, og under den bratte lia der, så sier nå det formannen, nei, ordføreren, at det er noe fryktelig skeptisk, sant, heter det bratte greia her. Så han var ikke noe positiv, men jeg sa det at ta her i trua på. Men så var det noe med Hamarstad fra fylkesmannen, han sa det at jeg skjønner ingenting, men har jeg noe minst fått sett en som kun å renne? Ja, så sier jeg det at jeg kan å renne, men jeg har ikke noe utstyr. Nei, så sa noe en grunnjegger at gå ned på det garasjen min, sa han. Og så låne du utstyr der, der står det utstyr. Ja, jeg gikk ned i garasjen, og der var det noe ski og stava og sko, men ikke noe kjæredress. Derfor så tog jeg en regndress, så hung på en spiker der. Og jeg begynte oppover lia der, og kom da endelig opp på toppen. Og der sto jeg og så nedover den stupratte lia, og jeg så altså, sa andre formannskapsmedlemmer, hvor små og ubetydelige det var. Men så tenkte jeg at det her skal jeg skikkelig, og så staket jeg med utfallet det her. Og tenkte at i Finnvall prøver på slalom, eller telemarsk, eller innkvart, men det var noe ferd med bindingene. Jeg fikk liksom ikke til å svinge, og det ble en grusom fart da her. Og så tenkte jeg at shit, det skal få. Og så huket jeg meg ned, speedskiing sa jeg, og satt meg ned liksom da her. Og det ble en helsingens fart ned igjen nå der. Og plutselig så knakte i begge føttene mine, og fra luften vet du. Så fikk jeg se skia forsvann under meg. Og etter en gang rundt, vet du, landet på ryggen, så fikk jeg se hva skidress jeg tekje. Helli Hansen, da olje og hyre, vet du, det satt opp en helsingens fart. Jeg passerte skia med et brøl. Og da så jeg det at det var ikke rette regndressen heller, for ta vakkjelse kan man hette. Men det var egentlig gammeldags en makraje som gjorde at det virket som en spade og tok opp snøven, sendt nedover nakken i gjønn og truså, helt ned i skoene, og det begynte da snøven å bygge seg sakte opp, ikke før alt tomrom i mellom kleen og kroppen var fullpakket av iskald snøv, da føstene begynte farta å minke, og jeg så jo så positivt at skia nådde mat da. Og det rann jeg sakte frem på flata, fremme i føten på oss andre formannskapsmedlemmer. Og for første gang, det var helt stille, ikke et ord. Men etter to forsøk da, så greier jeg å blinke. Og da sa ordføreren at nå tar vi oss stemmesan over det skianlegget her. Og den som er for, får holde seg i ro. Og den som er mot, viser stemmetegn. Her stemmesan. I var imot, men jeg greide ikke å vise det.